Velkommen. Vi skal nå løse en eksponensialligning med GeoGebra. Vi skal ta utgangspunkt i det samme eksempelet som vi har løst for hånden her, men skal nå løses med GeoGebra. Og igjen så var det slik at vi hadde en bank som hadde en årlig rente på 6%, og så ønsket vi å finne ut hvor lang tid det tok før innskuddet var fordoblet. Dette var uttrykket vi måtte løse med hensyn på x. Vi åpner GeoGebra. Og der taster vi bare inn vår ligning. Da husker vi at vi startet med 1000 kroner, og så hadde vi en vekstfaktor på 1,06, altså 6% årlig rente. Og så opphøyer vi det i x. Og da vil vi få funksjonsuttrykk her, som viser hvor mye penger det er på konto etter x år. Hvis vi da ønsker å finne ut hvor lang tid det tar før innskuddet er fordoblet, så skriver vi y lik 2000, altså fordi 2000 er dobbelt så mye som det vi satte inn. Og da får vi en ny linje her sånn, som vi da skal finne skjæringspunktet til. Så skjæringen mellom funksjonen f og linja a, det må jo da være der hvor beløpet på kontoen er dobbelt så mye som det vi satte inn. Og da kan vi lese x-verdien her. Den er 11,9, eller da nesten 12 år. Vi kan også løse dette her med CAS-verktøyet i GeoGebra. Og da kan vi bare skrive inn hele uttrykket. 2000 er lik 1000, altså pengene vi startet med, ganget med 1,06, som er vekstfaktoren, opphøyd i x, slik. Og da kan vi bare merke uttrykket, og så trykker vi løs numerisk, for da får vi en nøyaktig løsning, og da ser vi at x er lik 11,9, eller da nesten 12 år. Så da har vi løst det både grafisk og med CAS-verktøy, og vi har også sett hvordan vi løser det manuelt ved regning.